Velkommen til forelesning om digital historiefortelling, nærmere bestemt det fantastiske all-right programmet som heter Fotostory 3. Fotostory 3 et anvendelig bildeprogram der du kan lese inn lydkommentarer til bildene. Brukbart fra barneskolen til og med høyskolenivå, kanskje av og til helt ned på barnehagenivå. I dagens arbeidskrav i digital historiefortelling så skal du lage en fotostory eller bildehistorie om deg selv. Det et par faktorer du skal ha med her. Det skal være en varighet på 2-3 minutter. Det skal være minst 15 bilder i presentasjonen din. Du skal ha en fortellerstemme der du forteller om deg selv. Du kan bruke musikk, men det må være noe fortellerstemme. Du skal bruke overgangsfunksjonen, og du skal bruke zoomfunksjonen som ligger i Fotostory. Det oppdraget i dagens forelesning. Før du møter til forelesning, må du ha funnet fram en del bilder om deg selv, som du kan bruke i din bildehistorie. Noen må ha med deg å gjøre, og du kan finne på hvis du vil, eller du kan fortelle fakta om deg selv. I hvert fall så må du sørge for at når du møter til forelesningen så har du minst 15 bilder med deg liggende klare i en egen mappe som du har tenkt å bruke i din bildehistorie om deg selv. Det kan være lurt å ha med seg et digitalt fotoapparat hvis ikke du har alle bildene på plass fra før når du møter til forelesningen. Og du, har du en god mikrofon som bedre enn den som innebygd i PC-en din, så anbefaler jeg å ta med deg den til forelesningen om Fotostory. Ok, da ses vi der. Ha det bra!